president. Mitt spørsmål går til kulturministeren. Innledningsvis, president, vil jeg gjerne forsikre kulturministeren om at Høyres opplegg til momsrefusjonsordning nok ikke betyr endringer i måten man kan få momsrefusjonen på, nødvendigvis. Det må i alle fall være å tilstrebe. Ellers så har jeg merket meg også at kulturministeren påpeker økte bevilgninger til frivillighetsområdet. Og det er jeg i og for seg også enig i, men jeg vil jo også da i inngangen til dette spørsmålet bemerke at de økte bevilgningene er også naturlig å se i lys av at vi har hatt lovgivning knyttet til spill, som jo også har tatt inntekter vekk ifra deler av frivilligheten. Og det er dit jeg vil nå, president. For utviklingen i Norsk Tipping, resultatet av det vi får ut av tippemidlene, det er en foruroligende lesning. Vi ser at inntektene går ned, reservene er brukt opp, og vi ser også at til tross for restriksjonsordninger så er det økning av nettspill mot utlandet, altså spillinntekter kanaliseres ut. Røde Kors har estimert, jeg har lest av avisene, en inntektsnedgang på 16,2 millioner. Redningsselskapet har vært et tema i denne spørretimen. Det er viktige instanser som mister inntekter, og som også hevder at dette er et løftebrudd i forhold til hva vi alle var med på her i Stortinget i 2003, da de nye spillreglene ble vedtatt. Mitt spørsmål, president, til statsråden er om statsråden føler seg bekvem med den utviklingen av nye spill som skjer i Norsk Tipping. Om det ikke er på tide å vurdere å gi dem romsligere rammer i forhold til å utvikle nettspill, i forhold til å ha et spillkonsept til spilltilbud som er tidsmessig riktig, og som vil kunne styrke inntektsgrunnlaget til de virksomhetene vi nå har snakket om. Statsråd Anniken Huitfeldt. President, jeg takker for spørsmålet. Jeg var vel rimelig klar på at du og jeg, eller representanten og jeg, ikke kommer til å diskutere det å treffe en tunnel med seilbåt på Lillehammer, og på Jessheim så vet vi ganske lite om den type ting. Men som representanten er inne på, så er jeg også opptatt av Norsk Tipping, og hvordan de kanaliserer overskuddet til veldig viktige formål. Og vi har sett at folk spiller mindre, og at de spiller ganske mye på utenlandske nettspill. 3-4 milliarder. Så derfor så har det vært viktig for oss innenfor rammen av en ansvarlig spillpolitikk å tilby spill som ikke bidrar til spillavhengighet. Derfor så er det jo vi veldig restriktive med hensyn til hvilke nye spill vi tillater. Men det skal altså være spill som gjør det attraktivt å spille på Norsk Tipping-spill. Og derfor så arbeider jo Norsk Tipping nå blant annet med å innføre Eurojackpot i samarbeid med flere andre europeiske land. Og de arbeider også med andre typer nettspill som ikke skal føre til avhengighet, men tvert imot kanalisere lysten på å spille inn på ansvarlige spill. Thommessen til oppfølging. Det er riktig. Vi hadde denne debatten også da vi diskuterte betalingsrestriksjonene som vi har i forhold til utlandet. Og det vi ser er nok at noen av de spådommene som Teknologirådet den gangen ga, nemlig at dette ikke ville være så vanntett som vi håpet, at det faktisk har skjedd. Og vi ser vel også at de rammene som er lagt for Norsk Tippings nettspill, av den type nettspill som vi da har, som er fristelsen i utlandet, der har Norsk Tipping ikke særlig gode rammer, altså nettpoker og den type spill. Jeg mener det må være mulig, eller i spillpolitikken så er det fortløpende en balansepunkt mellom å finne spill som appellerer nok til at folk ikke reiser utenlands, samtidig som du skal ha en forsvarlighet. Og det må være grunnlag for, slik vi ser utviklingen i forhold til spillrestriksjonene i utlandet, mener jeg det må være grunnlag for å åpne for en større bredde av spill innenfor Norsk Tipping. Statsråd Huitfeldt. President, ja, vi ønsker å tilby flere typer spill innenfor Norsk Tipping, og det er jo også sånn at Norsk Tipping nå arbeider sammen med flere frivillige organisasjoner for å lage et nytt spill for disse. Men det som er viktig er jo at vi ser at folk ikke spiller like mye som før, og det aktualiserer jo behovet for endring i tippenøkkelen. Det er det jo noen partier på Stortinget som er for endring i tippenøkkelen, blant annet Arbeiderpartiet og Høyre, men det skal vi komme tilbake til når vi behandler idrettsmeldingen.